Vi bør også arbeide mer systematisk med å prøve ut og evaluere hvilke opplærings- og veiledningsmodeller som kan føre til en god familiefokusert praksis. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Bjørg Eivann. Dette viktig funn, og viktig, særdeles viktige anbefalinger for hvordan helseforetaken skal jobbe videre. Tusen takk skal du ha. Da det siste foredragsholder, som Gro Christensen Peck, som skal si noen utfordringer med å følge opp barns og pårørende i lys av prosjekterfaring. Vær så god, Gro. Ja, det spennende å få lov å komme helt på slutten av dagen. Og det flott at så mange igjen. Jeg har lyst, nå har vi plutselig hoppet litt her. Skal vi så... Hvordan får jeg den tilbake igjen? Den går bare en vei den her. Den rød. Sånn, sånn. Flott. Tusen takk. Jeg altså lokal koordinator for multisenterstudiet på Stavanger Universitetssykehus. Jeg leder for barn som pårørendearbeidet på Stavanger Universitetssykehus. Og jeg også leder for forskningsundervisningsenheten i psykiatrisk divisjon. Jeg tenker de dataene jeg bruker til å se praksisen hos oss, de også da hentet ut fra studiet som Bjørg Eva har gjort. Og det jo mye av det jeg kommer til å si noe om, som også Karin Harsløv-Hjelde fra NACMI sa noe om i forhold til det med hvordan helsepersonell håndterer barn som pårørende. Utfordringen med å sette lovendringen i system. Det var jo sånn, vi gledet oss kjempemye når loven endelig kom. For oss som hadde jobbet med barn som pårørende i mange år før lovverket var der. Det vi savnet, utfordringen vår, var at forskriften kom et halvt år etter loven kom. Vi hadde veldig mange diskusjoner i det halve året, for å se hva vi faktisk skulle gjøre for noe. Det var også sånn da at helsepersonelloven er jo den som hjemler barn som pårørende arbeidet, men barneansvarlig helsepersonell, den ble hjemlet i spesialisthelsetjenesten. Det gjorde jo også, det ble et gap mellom hva slags arbeidsoppgaver hvem skulle utføre hva? Og det var, jeg veldig glad for at vi har barneansvarlig som skal være pådrivere. Men samtidig så ser vi at det har gjort at helsepersonell har slappet av og satt seg litt for godt tilbake i stolen. Så det også det som utfordringen med å sette lovverket i system har vært at vi har vært veldig ulikt organisert. Det som var vanskelig hos oss, det var også å formidle ut i organisasjonen, det har kommet et nytt lovverk som gjelder alle. Hvordan skal vi ta det ut i organisasjonen? Vi ville gjerne slå det stort opp på intranettsida vår. Det fikk vi ikke lov til. Og så hadde vi mange diskusjoner på hva er alvorlig somatisk sykdom eller skade. Det var noen nødvendige grenseoppganger å gå, men samtidig så var det jo også vanskelig i forhold til å få komme i gang med arbeidet. Jeg tror jeg må gå, den hopper av seg selv den her. Kanskje den vet jeg skal snakke fortere, men det har jeg ikke lyst til. Hva hemmer arbeidet? Og det som det andre har sagt. Lavt ledelsesnivå.
for få oppnevnte barneansvarlige. Loven sa jo ikke noe om hvor mange vi skulle ha, på hvilket nivå. Sykehuset kunne for så vidt være fornøyd med at de hadde en barneansvarlig på toppen, og dette var det. De hadde oppfylt kriteriene. Det som kommer fram fra dataene som Bjørg Eva samlet inn, det jo at barneansvarlig føler seg overlatt til seg selv. Det mangler struktur på systemer, det mangelfull opplæring, og en har ikke nok tid til å utføre arbeidet. Det travelt, det mange, altså pasientene våre blir flyttet mye rundt, og folk føler at de springer hele dagen, og de argumentene der var vanskelig å stå i. Vi så at de sprang, men det ikke alltid det betyr at man jobber fortere for det man springer. Vi så også det at helsepersonell utrygge å snakke med pasienten om foreldrerollen, og de vegrer seg for å snakke med barna. Så kan man jo da si at det motsatte, det å fremme det arbeidet. Jeg tror ikke vi skal bruke så veldig mye tid på å gå igjennom det som står på den slidesen der. Så vi går videre. Som Bjørg Eva sa, så det signifikante forskjeller mellom helseforetakene. Helse Stavanger og Rogaland A-senter lå høyt oppe på implementeringsdriverne. Og jeg tenkte at jeg skulle si litt hvordan vi har organisert arbeidet hos oss. Så vi begynner på det med ledelse. Vi var allerede en modellutvikler før lovverket kom. Vi var heldige å ha et opplæringsprogram, både i psykiatrien og rusvernet. Vi hadde en palliativ gruppe i somatikken, som jobbet mye med inn mot kreftavdelingen. Vi slo oss sammen i forkant av at vi fikk tilbud om å være med i pilotstudiet til barns beste. Og det ble da satt ned en styringsgruppe, og det var toppledergruppa på sykehuset. Med administrerende direktør og fagdirektør som var ansvarlig. Det ble også nedsatt en arbeidsgruppe som bestod av representanter fra de ulike divisjonene som hadde med pasienter å gjøre. Vi hadde også et veldig godt samarbeid med enheter utenfor sykehuset, sånn som Rogaland A-senter, Jæren DPS, som et privat DPS, pårørende senter i Stavanger, og nå de siste som har meldt seg på, det Åna fengsel. Veldig spennende arbeidsgruppe som møtes 2-3 ganger i halvåret. Sykehuset har også bestemt at vi skulle være 2 barneansvarlige, og de bestemte veldig raskt at vi skulle ha søskenansvarlig. Så vi har barneansvarlig / søskenansvarlig med deltakere da både fra barne- og ungdomspsykiatrien, fra barneavdelingen og fra habiliteringsavdelingen. Sånn ser modellen vår ut. Det som jeg nå akkurat har fortalt dere. Det var veldig godt å ha en modell og ha faste holdepunkter når man skulle drive arbeidet videre. I forhold til opplæring, så, som jeg sa, så var det et eget opplæringsprogram i psykiatrien før lovendringen kom. Så når vi deltok på barns beste opplæring, så kunne vi altså komme inn med mange barneansvarlige fra somatikken. Vi fikk bryna oss sammen på tvers av sykehuset. Og vi var veldig strenge på at det skulle ikke være en deling mellom psykiatri, rusvern og somatikk. Vi hadde så mye å lære av hverandre, og det var folk litt sure på meg for i begynnelsen, fordi at de sa, ja, men vi har så spesielle pasienter, og de barna så spesielle.
Jeg sier, vet du hva, de ikke så spesielle som dere tror. Det har vi fått veldig mye godt tilbakemelding på i ettertid. Det var et lurt valg å ta. I dag så har vi fast undervisning for alle nyansatte i psykiatrien og rusvernet, hvor barn som pårørende arbeid står på programmet. Vi har også en undervisning som går til alle behandlere i rusvernet og psykiatrien, og vi har også undervisning, overordnet undervisning til alle leger i somatikken. Så foregår jo mye undervisning av fra barneansvarlig ned på den enkelte enhet. Alle barneansvarlig hos oss har fått et undervisningsopplegg som de kan bruke i internundervisningen. Det har vært en god hjelp for dem. Det har også vært en trygghet i at vi har et felles opplæringsprogram. Vi har inspirasjonsdag for barneansvarlig en gang i halvåret. Der har vi som første punkt på agendaen går igjennom hvordan vi skal dokumentere, hvordan vi skal bruke FM-bildet, hvordan vi skal bruke kartleggingsskjema, hvordan vi skal bruke barnenotat. Det blir en stadig påminning, og jeg har med meg en fra dataseksjonen som går inn og viser hvordan det gjøres praktisk. I tillegg så har vi alltid med oss en representant med brukererfaring. Det gjør også at vi får et annet perspektiv på den opplæringen enn bare å bruke oss selv. Så har vi også et e-læringsprogram som ligger i kompetanseportalen til sykehuset. I forhold til veiledning så startet vi veldig tidlig ut med veiledning, og det var nok mest til de som jobbet på sengepost. Vi hadde 2 omganger med veiledning på 20 timer, og med på tvers i organisasjonen. Det var også da godkjente veiledere, sånn at man kunne bruke veiledningen inn i en klinisk fagstige, sånn at de ansatte følte at de fikk noe igjen for den veiledningen. Vi brukte også da godkjente veiledere, både fra barnevernstjenesten i Stavanger og pårørendesenteret. I forhold til datastøtte, så brukte vi EPJ-senteret tidlig inn i prosessen. Vi gikk fort i dialog med journalutvalget, både i somatikk og psykiatri, og hadde ganske mange diskusjoner der. Hva skal til for å lykkes? Støtte for familiefokusert arbeid, så vi Bjørg Eva viste. Sette pasienten inn i en kontekst, og ikke bare forholde oss til pasientbehandlerdialogen. Det å ha ferdigheter og kunnskap, det tror jeg vi må gjøre gjennom noe av det vi har gjort hos oss, og ha inspirasjonsdager, det å jobbe enda mer med simulering av ferdigheter, kreve opplæring for alt helsepersonell, ikke bare for barneansvarlige. Og jeg håper jo nå da at myndighetene ser den viktigheten av å drive familiefokusert arbeid gjenspeiler seg når man skal jobbe videre med pakkeforløpene i psykiatri og rusvern. Jeg har ingen gode forklaringer på at i Helse Stavanger så er både barna og pasientene mest fornøyde med tilbudet, mens ansatte vurderer de at de har minst tid til familiearbeid. Det må vi se på, hva det egentlig betyr. Og i forhold til Vestre Viken, som skårer høyest på familiefokusert praksis, det er jo ting som vi vil ta med tilbake til helseforetakene våre og gå nærmere inn i. I forhold til rekruttering, i første møte med pasienten,
så var vi blev det jo vanskelig. Du var et nanosekund inne I pasientens liv. Vi delte videoer, vi delte dikt, vi delte latter, vi delte glede, vi delte sorger. Det var viktig for oss å trygge pasienten, mange pasienter, og fordi jeg også da barnevernspedagog, trodde at jeg hadde en link til barnevernet. Så det var veldig viktig for meg å si noe om det. Det var vanskelig I forhold til en del av pasientene som var nydiagnostiserte. De hadde nok med å ta inn over sin egen nye diagnose, og de hadde ikke tenkt, eller de hadde tenkt, men det var vanskelig å ta inn over seg det med barna I tillegg. De var opptatt av å gi tilbake til samfunnet. Alle gruppene var det. Men spesielt var kreftpasientene. De syntes det var så mange som hadde vært med å bidra på forskning på kreft, så de følte at de måtte gi noe tilbake igjen til samfunnet. I forhold til det møtet var vi også usikre noen ganger på den kognitive, hvor omfattende den kognitive svikten hos pasienten var. Og også I forhold til kunnskaper. Et av inklusjonskriteriene var jo at pasientene skulle snakke og forstå norsk. Men når vi kom inn I selve spørreskjema, så var det, opptaget vi jo noen ganger det med forståelsen. Så det kunne være litt vanskelig. Og også det å oppfylle kriteriene for samvær. Da ulikt forhold var hva pasienten hadde til den andre voksne. Når vi skulle velge barn, så var det jo sånn at vi I utgangspunktet ville trekke barn, mens foreldrene, hvis de hadde, hadde sterke meninger om det, så kunne de få lov å velge. Det var hvordan vi kodet barna. Og det hadde også noe med hva slags forhold den syke hadde til den andre voksne. Rekruttering I forhold til pasienten. Det var viktig for oss at vi var de samme voksne som stilte hele veien. Det var å gi pasienten en trygghet. Det vil si at det teamet vi hadde rigget oss med, det ble ganske redusert underveis. Vi måtte ha stor fleksibilitet. Vi var hjemme hos folk, vi var på jobben til folk, vi hadde de på kontorene våre. Det ble skift I avtaler, det var på fredagskvelder, lørdagsformiddager, søndages ettermiddager. Vi har lagt ned en stor fleksibilitet. Det vi så var jo at det kunne være vanskelig med dysleksi hos pasienten til å forstå en del av spørsmålet. Og som sagt det med kognitiv fungering, og at nok en del pasienter kanskje ble retraumatisert av noen spørsmål. I forhold til barnet så var det også det med dysleksi hos barnet. Og mange I aldersgruppa 12-14 år hadde mange tilleggsspørsmål. Det var en del ting de var usikre på. Og noen av barna og ungdommene de trodde at de skulle få direkte hjelp fra oss. Når jeg oppdaget at noen ikke hadde fått hjelp I det hele tatt, så tok jeg det gjerne opp med enheten når pasienten fortsatt gikk I behandling på sykehuset. Ellers så brukte vi mye å henvise til pårørendesenteret, kreftforeningen eller kreftomsorg I Rogaland. Den andre voksne. Det var sånn at ikke alle ønsket å delta. Og pasienten ønsket heller ikke at vi skulle ta kontakt. Det var også mer dysleksi I den gruppa, og det kom tydelig fram at de var litt bekymret for at de ikke hadde gitt et godt nok bilde. I forhold til behandler som jeg snakket om, var det vanskelig på enkelte enheter å finne ut hvem behandleren. Og pasienten var ikke alltid at de visste hvem behandleren var, for de skiftet masse avdelinger. Så det var en utfordring. Og behandlerne vi snakket om hadde et stort tidspress. De var vanskelig å få tak I, og vi måtte mase.
Og I forhold til lærerne så var de også veldig vanskelig å få tak I. Det faktisk sånn da at lærerne har frikvarter. Og det å time at telefonen kommer fram på det rommet læreren akkurat I den tida, det ikke lett. Men jeg synes jo alle har bidratt veldig til å få det forskningsprosjektet her opp og gå. Jeg vil takke alle pasientene som har vært med. De har gitt av seg selv. Mange av de har vært veldig syke. Jeg ydmyk for at jeg vil dele sine erfaringer. Og en stor takk til alle de enhetene også som har vært med I prosjektet. De har lagt ned en stor del arbeid, men vi har en lang, lang vei å gå. Ta det med dere hjem. Tusen takk for meg. Tusen takk, Gro. Dere I Stavanger har jo alltid inspirert oss I forhold til hvordan dere har forankret arbeidet, så det gjør dere fortsatt. Da skal Gitte Hus få lov å avslutte dagen. Ja. Ups, nei, den har jeg jo langt nede her. Se om det... Gå opp på den, du. Hallo? Hører dere meg nå? Ja, jeg skal være veldig kort. Jeg har bare lyst til å takke forskerne og alle som har deltatt I studien for at vi nå sitter på den mest omfattende kunnskapen som gjort og internasjonalt. Det blitt satt søkelyst på en sårbar gruppe, og vi har fått en bred beskrivelse av de utfordringene som barna til syke foreldre har. Og forskerne har gjort en fantastisk jobb, og vi har hørt dere her I dag, inkludert selvfølgelig de som har gjort levekårsundersøkelsen, så tusen takk til dere. Jeg vil også takke bruker- og pårørendeorganisasjonene, og for det hadde rett og slett blitt en helt annen studie og en helt annen konferanse uten dere. Så BAR, altså Barn av rusmisbruker, Landsforeningen for barnevernsbarn, Voksne for barn, LMS, altså Landsforeningen mot stoffmisbruk, og Alarm har vært utrolig viktig, både I utformingen av rapportene, I gjennomføringen av dem, og I gjennomføringen av konferansen. Og så lurer jeg på om vi har litt skjevt utvalg I salen her I dag også. Vi har jo kanskje de flinkeste og de mest dedikerte hjelpearbeiderne og involverte. Men jeg tenker at... selv om dere kanskje flinke I utgangspunktet, så håper jeg at konferansen I dag har gitt ny kunnskap, og ikke minst de gode anbefalingene som ligger I rapporten. Så jeg tenker at dere kan utgjøre en forskjell for ganske mange familier. Så da vil jeg bare takke for I dag og ønske alle vel hjem.